Nekka som jeg ofta hører folk sia, jeg hørte det i utvarpen det, og en gammal maver sier, eller en eldre maver faktisk, ble sjokkeret av det. Han sier, ja, jeg og kona, vi er så saman enn. Vi tar så helt saman enn. Ja, hva annars skulle du gjørst? Vi er så saman enn. Altså, er det ikke gift? Ja, er man så ikke saman? Problemet er at folk huksar tjonabandet som et forhold. Hvis det gonger vel, hvis det er godt, så hengar vi saman. Det vil strutje tjåkon, men vi er så saman enn. Hatta lyser fyrir mer at man i sin hoa og hjärsta gøymer at han fri øyra og gjennom baktanka her bort, tankan skilsmissu. Og altan tog man gøymer tan tankan iver høvur, så spidla og i veltene. Du finnes svarta spidlu og hjertaveltene. Hvis du iver høvur gøymer tan tankan, møveløygan, at du og konan ikke skulle hildi ut inntil deian, altså det nekka at nevna, bare at man nevner til viser til at du vil oppi å vente. Tog at det øyneste ratta at det ikke til, tanken ikke til. Det skal være som man sier ofta, som man bøyer i Kina. Det som man bøyer i Kina, det ikke til. Det til at du vil lova. Det det som tjonabandi til en sottmale, derfor jeg leser nå. Og en sottmale, middelen te og tog vuiv, framme fyrir gode, og i eggsjøen allra, nu hon blev en kona, hon blev med over henne, og så det hit. Og så det ikke, jeg vet av så helt det saman inntil nu. Nå heter kona mun, heter med over mun, videre åkt. Og det her han ikke snakk om. Sørst du, jeg har sett det her. Jeg har sett det her til eldre folk, bæg i Rittevik, og snir i Ronavik. Hatta, at man kommer holdt opp i 90-ene, og man sitter her til vårt, og man ser det, og man vet det, man kjente seg folk i 20 år, og man vet at skilsmissa, det kommer ikke på tal. Og det ikke til, jeg vet det, så helt det ser man enn i 90. Nei, det kona min, og med over henne. Ja, altså, skulle vi skilst? Det blir til. Så man i ordan. Hatt det øyneste som i ordan, alt anna sjukt og spilt og forkvakla. Alt anna byr skilsmissu. Bibelen sier til i Romerbrevet 8 at det frafallna spilta menneska det mittlen anna sottmalabrautare. Sottmalabrautare. Tjonabandi en sottmale. Og hvordan lever sottmalen? Det færa framfor Guds anlit, og i Guds navne, vera de ført saman til vera gjørt åkt, for jeg skjønner alle samfunnet, og til sier bæge ja, til kvært, at elsko inntil deg en skylder. Så det at en loiv lengur sottmale, det skal du forstanda. Og gautaka, og suttja det som, og i tunnen hjärsta, og i tunnen høtte, tingene skulle være først, og vigelig. Så du, kommer det slupper ui her, kommer det slinker ui,
Alltså för allt riar. Och så det Vet du hvordan folk blir dolka i? Av sjønvarpen. Hvis jeg sitter for nek framfor sjønvarpen, pass på hva du hygger etter, og hva du lustar etter. Les Guds ord, og fundere i tog, grunde i det, og ta vi drønt seg det. Malakias 2:14 i King James, og vet at det vers, det også annet vers i hinne på Bibelen, men vi tar som King James. Malakias 2:14. Tau sier tid hvers vegna, har en 30 folk her på en dag, hvordan det var. Vi leser fra vers 13, og hette hava tid gjørst attur, hiljande herrans altar vi tarun, vi grate og vi er djeila ut, så mykje at han djever ikkje fær om offre møyra, edla teker i møte tog vi gav om vilja av tikkara hånd. Tau sier tid hvers vegna, av tog at Herren hever vært vittne i middelen te og voiv ungdomstunds. Voiv til en ekta kona. Middelen te og voiv ungdomstunds. Dette er med som ble gifter i ungen og æren. Og i møte hverje to hever handla svigreislige. Han vil handla svigreislige, han er svidjana, han er ikke vil tryggvirsen med æren her. Tau hon fela i tøyn, og voiv sottmala tunns. Tau hon fela i tøyn, og voiv sottmala tunns. The wife of thy covenant. Det sender King James. Yet she is thy companion and the wife of thy covenant. Hva er dette for en sottmale? The wife of thy covenant. Voiv sottmala tunns. Han gjort en sottmala vissa konen her. Og til en løyvlengur sottmale. Men det ser folk ikke som, folk ser lagt på det. Hvis du hukser på Hvis du sørste på tjonabandet som bare et prosjekt, et forhold, vi må arbeide på det, og playa det, og at her, ja, det noe godt? Det noe godt? Nå vi må fære til rådgjeving, og fære til oss vi ditt og datten. Rør. Det skaper bare rådløse og uttrykksløyga. Altså, det skal være så fast og så trygt at det er lika trygt som til at man som barn ikke miste sine foreldre. De blekker det ikke borster. Mamma og papi får ikke blekker med borster. Torrere. Lika trygt, lika nekv åkt skulle og med vår kona være, jamen, vi gjør det jo sånn alla. Vi tar og ringer på. Og vi fører framfor god, og vi lover gå og lyfte. Det er et høylagt lyfte, annars skal det bare holde det vekk. Annars skal det bare leva som en helvets hårebukker. Hvis det er det vil være, og for et helvetes. Gjør så vel. Voiv sottmala tunns, og så stender du i næsta verset. Og gjør de han ikke til 8. And did he not make one? Hvor gjør det til 8? Herren. Vi kvarjon. Under sottmalan. Ta du gjør det sottmala framfor gode. Ta du takstrena konu. Ta gjør det Herren til 8. Trobeløsene det at folk brøta det. Folk rymma, folk skiljast og få seg en annan. Ta det ikke langt rått, ta det bråte. Og ta det han som tog først fra, og hever svitjo, ta det han som tog først fra, og nå tog finnes en annan, han ikke vant fri til å få seg en annan.
Han sekleiser. Han til hon. Men du som rundt og fekst her en annan, du er hårbukker. Silløysingur. Sattmalabrautare. Sattmalabrautare. Og så folk er futjendar av tjunabanden. Og jeg har hørt folk standa mer imot og si at tjunabandet er nytt. Hadde brukt man ikke gamle tøy. Vust brukte man det gamle tøy. Og så pøyde de en så kjente hending som det godt kjenner selv. Jeg sier, Brittle Buchanan. Brittle Buchanan. Ikke liksom til. Johannes 2. Og en tredje dagen var et Brittle Buchanan av Galileo, og med Jesu var her. Og bei Jesus var kattlaver, og hans lærersvåner til Brittle. Og ta i vanta i voin, sier med Jesu vi han til han ikke voin. Til kjenner at her. Jesus var jo en Brittle Buchanan. Helt du Brittle. Ja, og her kjer Malakia så leser vi til at tjunaband er en sattmalle, og under til sattmallen gjer Herren til åkt. Herren gjer til åkt. Du er ikke kommet tvattla for mer. Og det som vi nå her sitter i snatjon til at folk er given at halda det avvidelig fast hva det er og i sånn hjärsta og hoa. Her slupper du jeg vet halda så ser man enn. Det viser til man er slupper i. Her er ikke fast. Her tror jeg ikke spennast. Du tror ikke spenna kjedene. Du tror ikke stramma leien i kjaddergallen. Her skinklar tun biler er et lasafer. Her skinklar. Og som sier, jeg var vidtja i eldre folk i Rytevøk, som nu er det deg. De sa du her lengt opp i 50-en. Og de snakka og det var ångan tog aldren til at jeg vet halda så saman enn. Men de var jo saman, de var åkt. Og til at de var saman og var åkt, det var ikke til at de var fullkommen. Hon helt ikke han ut til han var fullkommen. Og han hei ikke henne til han var fullkommen. Det skulle nok hava sånne strui i øysene til Evemann. Det var ikke vel. Men ja, så Ezekiel stendur øysene om kvinnor som brauta women that break wedlock. Hver er det stendur? Jeg får løyde det fram, så går jeg fra åter her. Det var Ezekiel 16:38. And I will judge thee as women that break wedlock and shed blood are judged. Førsko. Og jeg vil døma til ons og kvinnor som slutar tjunaband og uthedla blau vira dømtar. Til å sluta tjunaband vira søystidla vi til at uthedla blau. Jeg har prøvat at tverrferir at koner har slite tjunabandet som vi gjør det. Til å slite til tjunabandet. Og det er som å genga i 18 til, og i 3-4 år vi en knuiv i hjertan. Bokstavlig. Altså om det hadde høgt annan armen av meg, eller dripe meg, det er ikke vil verre. Ja. Nei, det er at det er rævelig ting. Simpelthen rævelig ting. Men
Problemet er at människan i det er så egoistisk. Og heller ikke år. Altså bryter seg et år, gjever et lyfte, men heldig det slett ikke. Atlas er slett ikke alt dette. Og alt det høyla er bare til torra egna, etter torra egna firemoner, til torra egna gagna, så langt under gagna tøymon, så tøyma deg. Men er blevet græs og grønner himmena, så hoppa deg på, akkurat som ønsker. Rom 8, 31. Heter menneskene går tøyne frafallen og godleis, vi vent god til bætje, er ikke innhilde god i sin kunnløyga, utan skil, sottmala brautarar, utan naturligan alsk, det er ikke for at elska av naturligan hot, utan naturligan alsk, av semjelir, av miskunnsamer, men her stendur sottmala brautarar. Hatt er et tegn og spilt god lest, god fremmynd hjärsta. Og et hjärsta som heldur hatta ver i ordan, og et menneska som fremur hatta og gjer hatta. God bor ikkje uenneslukke menneska. Sånn Timotheus 3, fra vers 8. Hetta vit i øysni at i den sørste døven skulle komme våasamar tøyer, til at menn skulle være elskarar syns egna skjolds. Elskarar syns egna skjolds, da skulle elska seg sjálvar, men, det vil si menneskjo. Adgjendar samer, det merker hevesjuk, sjuka til verene, adgjendar som, reiparar, huggmauir, godspottarar, au høyrelir møte foreldrun, bøtten er aktivt langt som foreldur, au takksamer, ikkje takksom for det som du få, vannhøyleir, utan naturligan alsk, det løs ut òsni her Rom 8.1, utan naturligan alsk, så stendt det bønt at nå, det samme atur, sottmala brøtarar, halda ikkje år, gjerra sottmala, Tjunabandi er en løyvlengur sottmale. Det er ikke forhold. Det er en sottmale. Du skal du møyna det at du gjerst det, og finna der tann som du gjerst tann sottmala vi, du skal halda det. Fyrst skal du dodja. Fyrst skal det gengu divi te. Eller skal du bare halda det vekk, bare liva stekkur. Og livet du stekker, så kan du ikke leva som gifter. Det vil si at du kan ikke, du vet, leva til gifta livet som er gifter. Du måste leva frahaldande. Sottmalabrødare stender atter her. Falskir akararar, ausar styrlir, harlir, vannvirarar av tøymen som er gauir, svujjarar. Det er det samme som sottmalabrødare, egentlig. Svujjarar, framlopner, uppblåsner, elskarar av njautingun, møyre enn elskarar av gode. Elskarar av njautingun. Folk lever bare fra øyne njauting til en æra njauting til en æra njauting. Det er bare hva de selv kunne njauta. Hatt elskare som segna sjåls. Og det gjør man enda en form av kristendom som høyser hesten her og kallar det kristendom. Det gonger alltid ute på at elska seg sjálvan. Det er dundrande falskt.
Gott nok sier i Bibelen vi skal elska skal du nasta du som sjálvan til. Men det gonger ut fra tog at öll elskar seg sjálvan. Öll elskar seg sjálvan. Men det blir onaturligt tog du for det dyrka til at elska deg sjálvan. Du elskar deg sjálvan. Det sier Bibelen også at ungen heter sitt egna hold. Ungen heter sitt egna hold, men han føyer det og nører det, lika som Kristus gjør i kyrkjena. Efesus 5, 29. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth and cherisheth it, even as the Lord the church. Ungen mever hetta sitt egna kjøtt. Ungen mever hetta seg sjálva. Du kan stava vannvering fyrir deg sjálvun, men öll elskar seg sjálv. Det er grunnleggjande. Det er et givet fakta. Men det som Bibelen, det som Gud krever av det er at du skal elska andre så som du langt elskar deg sjálvan. Du elskar deg sjálvan, det gjør du vust. Og det er plutselig slett ikke arbeid på. Det som er grøying for dine problemer, det er at du begynner å elska andre. Så grøy det til. Lesa vi her 17 Timotheus 3. Hevande en form av godlig løyga, men avnoktande kraftene av honom, fra slukon vend borstur. Det er summe som man skal venda seg borstur fra. Det sier Guds ord. Det som har en form av godlig løyga, men avnokta kraften av honom, for en honom, godlig løygan. Avnokta kraftene, det har en formen til bare en formul. Det er ikke substanseren. Det liv ikke et ekta godligt liv atanfor kulissene, atanfor gardinene. Her livet er synd, tar pimpast og ikke etter at det lorste, og gjøre euratvise. Du varst det? Fra slukken vend borstur. Det som det sier, skal man vende seg borstur fra. Man skal ikke ha samfunnet ved hvem som helst. Man skal ikke kalla alt fyrir brauer som ikke er til. Vers 6. Tog at av hesens leie er det tår som snudjast inn i hus, og loja til fenga fjakutar kvindur, løddar vi sintun, løddar borstur vi imsum listun. Alt og lærande og aldri fyrir å komme til kunnløygan om sannløygan. Nå eins og Jannes og Jambres stau møte Mosese, såløy stand òsne hesur møte sannløyganon, men av spiltun hoon atturrekingar vi vujande trunne. Men tar skulle øyfæra langt fram, til at torra dorskapur skal være eisundur öllum månun, eins og torra òsne vær. Men to hever til fullnar kjent munna Guds læro, lufsførslu, endamål, tryggv, lengmau, velvild, tolmau. Ætsøkner, løyingar, som kom til mun i Antiochio, og i Iconium, og i Lystro, hver er ætsøkner i utstøv, men utur tøym öllun Herren utfrøya i meg. Ja, og atler som vilja liva godelia i Kristi Jesus, skulle loja ætsøkn. Vill du liva godelia i Kristi Jesus? Ta vil jeg. Ta øyer øynkvør sannur kristen at vilja. At vilja liva godelia i Kristi Jesus. Og gjerst du det, så vil du loja ætsøkn. Så du, livet du godliga i Kristi Jesus, så hever du ikke bare en form av godligløyga, men så hever du den rette formen, så hever du godligløyga. Og et satt godligt liv her som du gonger vi gode, som er nok kan jekk vi gode, og knapt så være han ikke mør. God er tidjan. Så sånn er verda nå enda tøyene, at de sånn, og de kommer genga vi gode, akkurat som
og Kristus kommer at øyene bror til han kommer. Det kommer han. Det er cirka helten av kyrkjene. 5 visar brorarmotjar komma høyast alt finnast. 5 visar jomfruer altså. Og jeg ætla meg å være altså, av tøymen altså, som Jesus tar han kjemer skal finna vekkande, ved oljelampene, brennande, og klara møte hon. Så en som han altså rykker opp, altså, tjups opp i henne, som har rakett opp etter. Halleluja. Vers 13. Men under menn og tølare skulle vaksa verre og verre, vidløyande og verande vidløyder. Men halt du av fram og tøym tingunum som du hever lært, og våren sannførder vitandi av hverjum du hever lært deg, og fra badni av du hever kjent dina høylav skrifter, som føra fyrir å gjøre til vysan til frelso, jøgnum trygg, som av Kristi Jesus. Ja. Jøgnum trygg, du gonger inn ut av trygg, du gonger vujar vid trygg, og så lærer du, så styrsna du. Halleluja. Ja. Og all skrift givet vi utblåster av gode, og gagnlig til godslæro, til urettasetting, til rattløying, til undervisning og rattvising. Fyrir godsmævren må være fullkommen, fullveis utgjørdur et öllun gavun verskun. Fullveis utgjørdur et öllun gavun verskun. Hatt løyve som tryggvande. Hatt ikke tilfrelst, nei, hatt utgjørdur. Fully furnished unto all good works. Utgjørdur. Godsmævren må være fullkommen. All skrift given vi uiblåster av god, gagnlig til godslæro. Det tar seg i vire. At det viktig, altså tøydningen av godslæro. At du hever godslæro. At det skilet under godslæro. Ja. Halleluja. Og at du lever godligane. Godligane. Altså ikke bare en form, men lever vi gode. Lever ui ljøsnen, gonger ui ljøsnen. Halleluja. Ja. Bygga mer. Johannes 8, 6. Men om vi gengur i ljøsnen, og så han i ljøsnen, så har vi samfunnet for vi annan, og blev Jesu Krist, sonar hansara, rønsar okkon fra allar sind. Genga i ljøsnen til å genga liva kvønde sammen med Jesus. Det ikke bare at du først har møte i øyne fra vikna, tver fra vikna. Nei, ut i daglige. Alt som du gjørst. Hver jeg løte av det nå, at du lever sammen med gode, sammen med Jesus. Til å genga i ljøsnen. Og snava du at du ikke går med det, men at du teker det fram og bøyna ved gjotta det og gjever det til Herren, gjever det til Jesus, og ber han om å vaska det bortrettur. Vers 8. Om vi sier at vi ikke har sint heva, så svøyja vi det sjálv, og sannløgjen ikke ui okkur. Om vi gjotta okkara sinter, han trofastur og rattviser, fyrir ikke okkur okkara sinter, og røyns okkur fra allare og rattviser. Om vi sier at vi har ikke synda, så gjør vi han til en liknare, og hans ord ikke ui okkur. Ongen av okkur kan si at vi ikke har synda. Men om vi gjotta, men tar vi vikenga vi har synda, og gjotta okkar synd, så fyrirgjever han okkur. Og så det til gengul ljøsen nøysene. Til at hava viverande samfunnet ved Jesus. Viverande. Dagliga tåsa vi han, dagliga møte honom, halleluja. Halleluja. Jeg halte å være fyrre dagen. Jeg satt her, og ja. Jeg satt her og hukte etter omkring talere av iPaden og kommer. Og så mest jeg i andan at det er en andlig nerver inne.
suttje skin, alltså skin ett skickelse. Jag vet akkurat hur han är. Och knappt han så kommer en hånd till att han vill nacka han mig. Och jag blev så ladad upp och filter av lagstet eller av kraft. Och jag sitter bara att det är akkurat som det näka så otroliga gott følelse. Och jag spyr herran då kvart nu, hur gör det här? Och jag ska han säga det? Bast du inte om det morgon? Han säger bara, bast du inte om det? Var inte du bast om i morgon? Jo, självante. Jeg ber om morgenen, Herre. Kom til meg nå, styrke, fyll meg for din her kraft. Og varst du, nå var han kommet. Kjalt med at det var om kvalitet. Men han var kommet. Ja. Halleluja. At det kan man jeg opplever at det er så negv, altså. Helt negv. At fantastisk er det. Og alle myndelige godt. Altså, at tryggt til øy, jeg suttje i andan for kvart. Jeg suttje hva det er, hva det er inne. Og her ja, om det var hele anden, eller Jesus selv, eller en angel, jeg vet ikke, men det var for herren, pura sikkert. Jeg vet hva jeg har samfunnet, jeg vet hva jeg bygger til, jeg vet hva jeg har fyllt og hva jeg fyllt ikke. Og jeg vet, kjenner jeg til. Og frukten er alltid. Det er jo allmyndelig godt. Helt allmyndelig godt. Ja. Når Jesus sier, la meg lese det. La meg lese det for deg. Bøyer mer. Er det ikke i Lukas 11 på, ja? Ja. Lukas 11. Halleluja. Fra 20. Tu kvørt han og ombyr fær, og han og søker finner, og fri honom som bänkar skal det være lett opp. Om en sonur skal ombya brei fra omkring av tykkun som en fægir, vil han djevun en støyn? Ha? Jeg ber til god hver morgen, og æra fyrir dagen. Ja, kalli han. Fær nira knæ og bygge. Og be han om hatt. Men særlig om at han skal være mer nær og komme styrkja meg. Og fylla meg hvis nøylig anta. Og det gjør han. Han gjør det. Halleluja. Vil han gjøre noen støyn, eller om han ombyer en fisk, vil han fyre en fisk, gjøre en høgorm. Hvis jeg ber om en fisk fra mine fægere, så får jeg en fisk. Jeg får ikke en høgorm er her en eller annet, ja. Eller om han skal omby et egg, vil han bjøve honom en sportdrekka. En sportdrekka, hva skal det her? Det er en sånn, hva heter det? En sånn som skrujer. Hva heter det? Sportdrekka. De heter, kommer ikke tanker om det bare nå. 11 og 12. Skorpion. Det er en skorpion. Til oss en eller annet tette. God djever ikke sunne bøtten et eller annet. Han djever hele andan. Om ta tid verande under, vita hvordan djever og gjør bøtten til gare gauar gavur. Hvor mykje møyra skal til gare himmelske fægir djeva høylaja andan til torra, som ombya han. Ja.
Och så säger jag det, ja men vi får hålla andan till det frälst och så är det inte mer. Det är bara färdigt. Ja, ta vi ett insikla i hålla andan. Men jag har upplevt att det är mer. Här är mer. Här så var mitt näck mer. Det är faktiskt en automat kälta. Du kan få mer och mer och mer intill du är drucken. Det. Ja. Så vad säger han lite be god fyllade. Be god fyllade. Hvis du ikke erst, altså. Filter. Og lata bare. Jeg ståler på at her tar du bil god, altså. Til ikke vant om du så erst proppfotler, altså. Og be du til Guds og Jesu navn, og du farst. Ja, så farst du da fra hånden som du bast til. Det er så pura sikkert. Halleluja. Ja. Så är det så pura fullständigt samfört runt det här, vet du, att jag finns tungotalna från Jesus. Ja, men det har gjort lansar i ett halvt år. Och ett halvt år kvar det. Och han säger mig några ting som skulle göras. Och jag gör det så. Och så, när vi går 17 så blev det upp till höjda andan, fick tungotal. Underfullt är det. Ja. Halleluja. Till det. Ja. Amen. Och minst till tjunaband försören till lusttog, alltså. Till en lövlängre sottmalle. Här är inte som öjder vid arbeid på det. Arbeid på det. Annars är man gifter lite. Är gifter vid Jesus. I färs från honom, han fick från mig. Alltså det snackar vi inte om. Inte på tal. Du vet att vi har nämligen stoppat hela och stå allvarligt, du. Fullständigt igen. Och inte slinker valsen. Ja, fullständigt igen. Spärt. 100%. Ja. Och det här kunde flänna efter spotta till lägga inte ojas. Men vad säger någon du kan förstå nu vad det tjunaband är. Jag har haft tvär konuk först att de förstår i över vad det är alltså. Inte anes för dig. Räkna det inte som det som det är. Och även då man inte räkna det som det är. Då får man rörast oj. Hur man føler sig det. Come on. Så lever man i en sfär som Atlantis ska mätas och mätas. Istället för man bara man kommer in i klätten. Man kommer in här att ja men här är det inte väver ut. Här är det inte annat bättre. Det är inte grönar himmel. Det är inte en annan frälsare. Det är inte en annan brukka utan Jesus. Det är inte en annan frälsare som har gjort allt. Som döjer för mina synder och säger krossen till fullgjörst. Och som blivit bjauar och brittlupp. Tja kongssinnen och Jesaja. Och till allt tillgjörst. För bjau dem, säg dem allt till röjar. Bidrar komma. Kom brittlupp, kom. Kom brittlupp så Jesus kom. To är broren. Han trofastor. Han svåg det inte. Han var inte sattmala brödan till lorstand. Som att ha konefall gör det. Han skulle skamma sig till. Han skulle vara flankt vid bärar reiv. Spola och fläggvara skräp och det är inte görst. Det är just pura ångon. Det är fullt, proppfullt i ligg. Det är ju ett hjärsta. Det är ju ett hjärsta som helden näka. Det är allt bara, det är bara, folk är förganta i. Folk är inte i ordan. Nej, jag hörde till utdrag om det. En äldre med vår skåpen säger till att jag är kona, vi tar så helt ut in till händan det.
Det er noe snakk om. Det er noe nevna. Det er noe at I vil rosa seg av. Jeg kvært så. Til minst av treit. Det er det aller minsta de gjør. Det har vi det lova. Det skulle ikke komme an på tal. Det skulle ikke komme an på tal. Det skulle ikke komme an på tal. Men det kommer du det. Du folk har tid til å ligge inn i sitt hjerte og sinne. At det ikke på lustøy. At det bare så langt som det gonger vel, som det føles godt. Jeg ikke vil være gifte vi nekkere kone av gjørende og på hese treitene her. Skulle heller være bare en som hadde alt løyve. Det er bedre enn hitt. Det er å prøve hvordan det er. Jeg vil gifte vi kone som satt av en måned to som skilsmisse. Man blir fullstendig sjokkerad av dem. Men det brukar der for å sette mannen i spennetrådjo, for å krosta med mer uren, for å mjölka honom. Det er ikke kærløyge. Nei. Ongen vil elska meg som Jesus gjør. Ikke nær namend. Og han ikke en herrer arbeidsgivare. Han en lealig arbeidsgivare. Så jeg tror det lever. Men han nøyer det hvis noen kærløk allikevel. Han leter det ikke sleppa. Men han varkonsamer, han tålen. Men et eller annet sted han strengur øysen. Strengur og bestemtur. Men han rymeligur, han ikke rymeligur. Han rettviser. Det han, Jesus. Og han bryter omkant sattmala. Han bryter ikke år. Han heldur år. Han heldur år. Han heldur år. Takk og lov. Slags lykker. Salmer 94. Min sattmala vil jeg ikke brøta. Etla brøyta til ting som ferdig ut av min varron. My covenant will I not break, nor alter the thing that is gone out of my lips. Min sattmala vil jeg ikke brøta. God heldur år. Han brøyter omgande sin sattmala. Nei, han har gjort sattmala og Jesu blod til en evig sattmala. Han fyrre var en skudje. Men God sier om David, han skal gjøre ved David en evig Noar sattmala. Men Davids sonur Jesus, og i jøgnen Davids son hever God gjort en evig Noar sattmala. Jøgnen Jesu blod. Og en av lendun, en av avkommet David skulle sitte og ha sett i hans herre til Jesus. Han røste han opp, som det stender i Gjerningen av Apostlene kapittel 2, til å sitte og ha sett i hans herre. Og jøgnen son Davids, Jesus, tar blindu mennene, sa det vi Jesus, to soner Davids, miskun okkun, hev miskun i blokkun. Soner Davids kallar han. Han soner Davids.
Han har Davids råd og att, du vet det. Tog för Josef och Maria ned till Betlehem. Tills det är Davids, till att han var Davids råd till attarlinjo. Ja. Her sier God, mun sattmala vil ikke brøta. Edla brøyta til ting som fer ut av varmen. Han brøyter ikke år. Han sier ikke åtte det av andre morgen. Han avlydande. Og det skulle folk ut det lære seg å være. Halda år. Og være først. Ikke vinkla. Og passe på seg. Ikke leta Satan og jøkken sine røtter for purra og for gifta til et hjärsta. Spittla til en hjärsta målt, så her kommer alt ligger og ulmar her til for gifta det høyla. Du sitter og hikker etter X-faktor og hva søren var i det. Sitter og slukar alt som sjønvarpet spår ut ur seg. Det er alt oppå helvete. Du skal passa sera vel på hva du hikker etter det. Og hva du lustar etter. Man skal være sera verden. Det er støvot. Og ofta når man er nødt til å stramma seg opp etter. Og endernutja sånne lyfte, eller endernutja sånne støvo, hva man stender for, framme for Guds asjon, og i sånne egna hjärsta, endernutja seg, gjør seg fastan atter. Det er her i stande, heter mine prinsipper, og såleis har vi valgt å liva. Og så liva såleis. Til at ikke stender bare i sted, anna hver gang det rattar vi, eller forkjerstar vi. Ja. Men er det Jesus her også? Hans herre bror skal giftast vi henne i himmelen. Halleluja. Ja. Og det gleder jeg meg til. Jeg var almindelig enn jeg. Og hva sikkert jeg var halvt ut. Og tid som er gift, hva sikkert jeg løy til kun. Lærer jeg suttje rett på tjonabandet. Hatt ikke bare forhold. Forhold til enda i det enda å være kallas bare av forhold, ta det blir gift, ta gjør det en sottmal, ta blir det åkt, det er åkt. Det som god til samankommet skal med ikke brøta, med ikke kare sunter. Men det gjør det. Til løyva til møvlegan og til tankan, til akseptera at han møvlegan og tankan, og i sånn hjärsta og høtte. Og så kommer djevelen inn i tjokken til maten. Nei. Statt stinner, statt fastur. I Jesu navn. Amen. Så folk må endre nødja sånne hoksa om hva tjonabandi er. Det er en luiv lengur sottmale. Og Efesus 5, som tåsar om tjonabandet, her ser man beran tjonabandet vi kyrkjena og Krist. Det er fasta forhold i her. Han ser man beran vi kyrkjena og Krist, at Kristus, hvordan jeg åkt han vi sånne kyrkjena. Og det kjenner vi som kristen. Vi som øya Jesus. Vi som kjenner sottmalan. Altså, jeg må si at jeg kommer til å kjenne sottmalan og jøgnen til at studere Hebreerbrev. Aubrigtelig løygan av sottmalan. Han er aubrigtelig. Altså, han er aubrøydelig. Og han er støvfastur. Fyr inn i tjøkken forhenge. Det varst øyna for atlar. Vi Jesu blau i kjeptur, det varst.
og ta blå her i himmelen, innenfor forhenge i himmelen, og nøye trådene, eller sattmalørsene i himmelen, Jesu blå. Som en avgjør, at avgjørt løser ikke alt for meg. Jeg kjøpter. Og jeg har hørt til, og tro tog, og tidsi vi Jesus, han som min frelsa, tog i frelstur, og han tvøyt meg omkant fra seg. Den øynaste som kunne svitje, det at jeg kunne svitje han. Etla hvis jeg herda mot hjärsta og herda dvorst, men så har jeg lukka god ut ur min hjärsta og ferdig ut i myskri og liv i myskri. Men så langt som, men det som jeg vil si til så langt som jeg overhøver vil være hans herre. Så langt som jeg overhøver komme til hans herre, så tekker han med til meg. Og jeg får lov til å være hans herre. Alltid. Treida lest. Altså øysni jeg vøyker. Ta jeg var nøyfrelstur i første 8 årene, ta var jeg en vøyker kristen. Jeg fattelig snavei og ditten og datten, og det var ikke særlig skila av meg, altså. Det ikke fyrir man smakka møyr og hever erfæren ekka, og òsne finnes løyvi til a suttja hos alvorligt alt at man fyrir a setta prøyse på det. Men tar man kommet her til, så ja, så får man sette prøyse på det, og liv her etter. Men det som jeg vil si til at ta inn Guds ord samanber tjonabandi mellom mannen, ektamannen og ektakonna, det forhold her til som Kristus og kyrkjan. Ja, men altså. Hvordan fast det ikke? Og her vi kyrkjan alt å lære fra Kristus. Han enkare. Han han som elskar og gav seg sjálvan. Og elskar en. Og til og i tog vi kvila. Vi kunne handla okkur at honom, han okkur allit. Ja, men altså. Hvor kunne folk ikke være på samme måte? Hvor kunne folk ikke lære seg det samme? Det er en gåte. Det er en gåte. Jesus heldt meg ut. Og faktisk vet man øysne tryggvande folk som nei, vi puster ikke hitja langere enn klokken sjálv. Alt vi som har vært, som har fylst vi Jesus, nekvar, akkurat har vi gjørst ångtene som ikke var godt, og som vi helst ville at andre skulle vite. Men Jesus var det. Og fyrirgav han der, vaskar han det, endurnugjeg han det, ja, det gjør det han. Sier han nekrande vittig at nu orskje det ikke mer, nu tåler det ikke mer. Ongan, det har ongan sagt for meg. Aldrin.
Johannes 6:32. All that the Father giveth me shall come to me, and him that cometh to me I will in no wise cast out. Alt som færin gjever meg skal koma til mun, og han som kjemur til mun vil av ongan vus, eller ongan hot, kasta ut, eller støyta ut. Ongan hot. Aldri. Så man kjemur alltid bare akkurat som man til Jesus. Og han okkara styrke. Vi hadla okkur at honom, han enkari, han kraften. Vi ikke økken sjálvun. Vi har bruk for honom, han okkara kjelta. Efesus 5, lett okkur lese her fra vers 22. Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church. Her kan samanber mannen og konuna vid Kristus og kyrkjuna. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Kristus frelsar likamsins. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth and cherisheth it, even as the Lord the church. For we are members of his body, of his flesh and of his bones. Vi limer av likam hans herre. Så nek åkt vid vi han. Herren forstender disse ting, tid ikke gjør det. Hvordan jeg åkt og en maver og kone i kjønnabanden. De åkt, som vi løser her som Malakias 2. Han gjør det åkt. Han gjør det de bei til åkt. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Ja, ta gjør han partvus. Men langt næsta verset kommer aftur inn av det her. Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife even as himself. And the wife see that she reverence her husband. Og ekta konan sugger til at hon øttest ekta mann søgn. Ja. Jeg glad for at jeg har øyn, tryggvann, aludande, kærløyga i mine liv. Og han heldur sottmala. Han bryter ångand i sitt år. Jeg håper jeg koner for å lære det samme. Jeg håper jeg koner for å finnast som har et hjärsta. Som har et hjärsta. Som heldur vattnet. Som ikke leker. Men som bara. Det bara. Alvaratos. Revolveratos.